Halla. Boller. Se hva jeg har fått, folkens. 60. 60 er den. 60. Iver har noe svært. 70 centimeter! Det er svære vinger som en skal, som en måke. Ja, det er rød hai. Det er rød hai. Ja, jeg er Runa rød hai. Fem. Fem. Ja. Seks. Fem. Nei,